Da er vi i Tromsø. Sånn ser bilen ut. Og nå skal vi kjøre til Senja. Her plukkes det toppen. Fy faen. Utsikt. Nice vær. Fett varmt. Ja. Jeg burde ha bedre pute, kjenner jeg. Gjerdedøkken har funket bedre som pute enn minsen. Ja, dette bra bølge! Ja, veldig stor bølge! Gleder oss! Det sjafen! Oi!